var det tungtvannet som ga Norge den første generalsekretæren i de Forente Nasjoner. Den 1. februar 1946 utnevnte FN nordmannen Trygve Lie som sin første generalsekretær. Utnevnelsen var uventet og overraskende, og har alltid vært presentert som en stolt fjær i hatten for vår fredselskende nasjon. Både Trygve Lie og nasjonen Norge har frem til i dag unnlatt å fortelle hvordan tungtvannet og Norges status som mulig atommakt kan ha vært en billett til stolen som generalsekretær. Dette er historien om den første bekreftelsen Norges politikere fikk på den internasjonale betydningen av sitt eget atomprosjekt, og det har seg slik. De Forente Nasjoner, altså FN, oppstod mot slutten av andre verdenskrig og utgikk fra land som hadde vært allierte i forsøket på å bekjempe Nazi-Tyskland. Norge var med fra starten, og deltok på de 2 første grunnleggingsmøtene først i Washington DC i 1944 og på våren 1945 i San Francisco. Grunnleggerne vedtok at FN skulle ha en generalforsamling der alle medlemmene var likestilte, men også et sikkerhetsråd der USA, Storbritannia, Sovjetunionen, Frankrike og Kina hadde faste plasser og skulle ha vetorett. Det helt sentrale formålet med FN var å regulere verdens bruk av militær makt for å sikre fred og bilegge fremtidige konflikter. Norge og 49 andre land undertegnet pakten den 26. juni 1945, men den 6. august ble scenariet snudd på hodet da USA detonerte en atombombe over Hiroshima i Japan. Atombomben medførte en sjokkartet endring i verdens militære balanse, og dermed i hele grunnlaget for arbeidet i FN før det var kommet i gang. FNs første regulære generalforsamling var planlagt å skulle foregå 4. desember 1945, men bruken av atombomben skapte et problem som måtte løses først, i dypeste taushet. Generalforsamlingen ble utsatt til januar 1946, og i det norske Stortingets referater står det ingenting om hvorfor. Forklaringen finner vi i en artikkel skrevet av J. Robert Oppenheimer fra 1948. Oppenheimer var den vitenskapelige sjefen for det amerikanske atombombeprosjektet, og kan litt løselig kalles atombombens far. I artikkelen skriver Oppenheimer om hvorfor bomben nesten fikk FN til å sprekke før han kom i gang, for det tunge spørsmålet som måtte avklares var om atomteknologien skulle deles med alle, eller om den skulle voktes som en nasjonal hemmelighet. De fleste land hadde riktig nok forskere som forstod hva atomspaltning går ut på, og hvorfor kreftene som slippes løs er så dramatiske. Men svært få land hadde tilgang på teknologien for å konstruere atomvåpen i praksis, og enda færre land hadde ressursene som skulle til for å gjennomføre slike konstruksjoner i praksis. Ifølge Oppenheimer innså alle de involverte forskerne at det er mye lettere å lage en bombe enn å finne en praktisk utnyttelse for sivilsamfunnet. Så var atomteknologien da en velsignelse som man skulle gjøre åpent tilgjengelig for alle, eller var den en forbannelse som måtte beskyttes for å komme ut av kontroll? Grunnen til at FNs generalforsamling ble utsatt, var at dette spørsmålet om atomteknologien måtte avklares mellom stormaktene i Sikkerhetsrådet i november 1945, før man kunne komme videre. Men mistenksomheten mellom stormaktene og det strategiske overtaket for dem som hadde bomben, gjorde at man bestemte seg for å begrense kunnskapen mest mulig. Løsningen som ble funnet for å kunne gjennomføre generalforsamlingen, var å opprette en egen kommisjon innenfor FN. Dette var Atomenergikommisjonen, eller The Atomic Energy Commission, AAC, og skulle ha enerett for å behandle FNs saker som angikk atomteknologi. Den skulle bare bestå av land som allerede hadde kunnskaper om atomenergi. Og dermed kunne generalforsamlingen få råd i spørsmål om atomenergi uten å spre kunnskapen videre. Denne eksklusive gruppen bestod derfor selvfølgelig av Sikkerhetsrådets faste medlemmer, som alle visste om hverandre at de snart hadde sine egne reaktorer og bomber, og dernest Kanada. Og hvorfor akkurat Kanada? Jo, fordi Kanada var vertsland for det britiske atomprosjektet, som var blitt evakuert dit under krigen. Blant alle verdens land er det nå bare ett land til som står på terskelen til sin egen atomteknologi, og det er Norge. Norge hadde allerede i 5 år levert tungtvann og teknologisk støtte til både Frankrike, Storbritannia og Kanada, og selvfølgelig ufrivillig Tyskland, og alle stormaktene vet dette.
Trygve Lie selv skriver ikke et ord om denne saken. Som sin kollega forsvarsminister Torp han pottetett om det norske atombombeprogrammet, som faktisk i gang, mens stormaktene drøfter hvordan FN skal håndtere atombomben. Men vi har noen spor etter hendelsene. Lie selv skriver om hvordan amerikanerne ber ham stille som generalsekretær, eller muligens formann, allerede rett etter Hiroshima-bomben i august 1945. Når Stortinget forbereder delegasjonen til generalforsamlingen, så utnevner de daværende sjef for Hærens våpentekniske korps, oberst Carl Arnulf, som rådgiver for Lie. Arnulf hadde samarbeidet med uranforskerne før krigen, han hadde vært luftvernleder på Rjukan under sabotasjene, og hadde jobbet med atomvåpenspørsmål i London mot slutten av krigen. Til arbeidet i London fikk Arnulf hjelp av atomfysikeren Egil Hyllerås, som hadde publisert forskning om atomkraftverk allerede før Norge ble invadert. Da Trygve Lie var blitt tatt i ed som generalsekretær, hentet han sjefen for den norske etterretningstjenesten, oberst Alfred Roscher Lund, som sin private rådgiver i FN. Det var han som hadde koordinert norsk atomspionasje under krigen. Posisjonen som bindeledd mellom Atomenergikommisjonen og generalforsamlingen ga uttelling for den norske tungtvannsteknologien. I løpet av 1946 tok det norske atomvåpenprosjektet form på Kjeller, mens prosjektlederen Gunnar Randers reiste på studietur til alle atomteknologene i USA, der FNs generalsekretær Trygve Lie fikk åpnet den ene døren etter den andre. Trygve Lie selv nevner knapt et ord om disse tingene i sine memoarer, for dette en tid der alt som handlet om norsk atomteknologi var strengt hemmelig. Gunnar Randers egne memoarer fra denne tiden ble kraftig sensurert før de ble utgitt. Det norske atombombeprosjektet ble først nedgradert i 2003. Tungtvannet ble brukt til å drive Norge fra tilværelsen som en fattig, invadert nasjon i 1940 til en internasjonal atommakt som stilte generalsekretæren i FN bare 10 år senere. I min bok Atomlandsbyen så beskriver jeg litt mer om hvordan Trygve Lie kan ha vært hjernen bak hele det norske atomprosjektet, helt fra hans rolle som forsyningsminister før krigen.